Hallo! Så denne uken på Daily Vloggers TV har vi kjønnhetsuke. Og jeg skal vise dere fem produkter som jeg har brukt veldig mye i det siste, og som jeg da har likt veldig godt. Og først så vil jeg bare si at jeg er ikke sikker på om jeg får redigert denne videoen eller ikke, på grunn av den nye iMovie-en har bare klikket helt, og jeg har slettet den gamle på grunn av jeg hadde dårlig plass på dataen min før, så jeg har bare den, og det er det eneste redigeringsprogrammet jeg har, og det funker ikke. Og jeg skjønner ikke hvorfor, men ja, så jeg vet ikke om det vil fungere i dag, så jeg må bare prøve å lage en sammenhengende video og beklage hvis den blir litt dårlig, men ja, det er det beste for til. Jeg gidder ikke å spille inn på fotoboot igjen. Det blir bare så fælt. Så ja, men i hvert fall er det fem sminkeprodukter faktisk. På grunn av det jeg hadde foran meg, og jeg har så mange å velge mellom, altså så mange de liker. Så ja. Og hvis dere ser på armen min at det er sånn skikkelig fæle merker akkurat nå, så er det på grunn av at jeg skal fjerne fødselsmerket mitt, siden jeg har fødselsmerket over hele armen for dere som ikke visste det. Så ja, jeg har vært på sånn laserbehandling, og da blir det veldig sånn mørkt, spesielt der. Det er helt insane. Så er det sånn klumpet under, for det er et blod stivner liksom, det er litt sånn ubehagelig. Og så svir det litt, men ja, nok om det. Men i hvert fall, det første produktet, det er en foundation fra Rimmel. Dette er Rimmel Wake Me Up Foundation. Den her har solfaktor 15, i fargen Ivory. Og det er en veldig sånn dewy finish foundation. Den har faktisk litt glitter i seg, men det er ikke noe man ligger veldig merke til. Og den gjør bare huden super dewy og sånn. Og det er den jeg har på meg i dag. Men jeg har gått med den her helt siden klokken var 6:30 i dag tidlig, så ja, nå er klokken 7:30 på kveld. Så ja, den holder på ganske bra, og den gir veldig sånn her, et ganske naturlig resultat egentlig. Den dekker ikke for mye, og huden den ser fortsatt ut som hud. Det ser ikke ut som du har på deg kjempemasse foundation. Så jeg liker den her veldig godt til sånn hverdags, og konsistensen av den her er ganske tjukk egentlig. Så jeg liker den, og pluss at nå er det jo en del sol ute. Så solfaktoren er bare et stort pluss. Så ja. Neste produktet er et pudder fra Maybelline. Dette er Fit Me-pudderet, og dette har jeg hatt sinnssykt lenge, men jeg har nesten ikke brukt det. Det ser bare sånn ut. Og mitt er i fargen 105, som er en av de lyseste fargene, og det er bare, altså det gir litt dekke, som dere kan se. Og det gjør huden min veldig matt. Det er det pudder jeg har på meg nå, og som dere kan se, så er ikke huden min særlig shiny. Og jeg har også hatt på meg det her i hele dag. Jeg tok på litt ekstra i stedet. Det skal jeg innrømme, men jeg liker det pudderet veldig godt, og jeg har brukt det der Rimmel Stay Matte pudderet mitt sånn hver eneste dag siden jeg kjøpte det i sånn juni i fjor. Så jeg bestemte meg for at jeg ville prøve ut dette her litt mer, på grunn av at jeg har brukt det rimmelpudderet hele tiden liksom. Jeg har liksom ikke prøvd ut så veldig mange puddere. Og jeg liker dette her veldig godt. Så, ja. Neste er faktisk en sånn sample. Dette er Urban Decay Eyeshadow Primer Potion. Og inni her så har jeg fire forskjellige primer potion. Jeg har Original, Aiden, eller hvordan man sier det, Sin og en Anti-Aging. Og jeg har likt alle de her supergodt, spesielt Original og Aiden. Og den her, men den har jeg kun brukt to ganger. Men ja, du får sånn 7 bruk ut av hver av de her greiene. De ser liksom sånn ut på bakgrunnen, på baksiden. Så ja, det er liksom, øyenskyggen holder seg på akkurat sånn som du dukker den på, liksom, hele dagen. Og hele natten. Det er liksom sånn 24 timers greie, da. Så det skal være 24 timer. Så ja. Og jeg, det er helt sykt. Jeg har liksom gått med det her i sånn nesten 24 timer, og så holder øyenskyggen seg helt lik hele tiden. Det er liksom, wow. Altså, de der paintpottene fra MAC, de gjør ikke en like god jobb. I hvert fall ikke på mine oljete øyelokk. Det er sinnssykt varmt der inne. Men ja, så jeg kommer til å kjøpe, jeg tror jeg kommer til å kjøpe den her. Aiden heter den, på grunn av den her har litt farge i seg, litt mer farge enn de andre, og dekker litt. Så ja, det er bare en helt nude farge. Og jeg skal ut til USA 20. juni. Så ja, jeg kommer til å kjøpe den da. Gleder meg sykt, på grunn av jeg har elsket det her. Og jeg prøver å ikke bruke de opp, på grunn av jeg liker de så godt. Men ja. Neste produktet, det var det jeg fikk de der sample-greiene med, og det er mitt Naked 3-palett. Dette fikk jeg av mamma og pappa når de var i Nice.
i påskeferien. Det ser bare sånn ut, og det har jeg egentlig brukt hver eneste gang jeg har sminket meg siden jeg fikk det. Jeg har det på meg nå også, men jeg har ikke på så veldig mye da. Men jeg liker det veldig godt. Det er veldig mange sånne fine, sånn rosy farger liksom. Veldig mye rosa toner. Og det er liksom, de er så fine. Kan swatche noen for dere. Ja, det er veldig mange lyse farger også. Den her, den svarte, som er sånn der, jeg vet ikke om dere kan se det, men den har litt sånn der rosa, den er ikke rosa, litt sånn der peachy glitter i seg. Og jeg synes den er helt fantastisk. Det er liksom min favoritt inni her nesten. Jeg vet ikke helt hva som er min favoritt, men det er i hvert fall en av mine favoritter. Den er nydelig. Men ja, jeg vet ikke hvordan jeg skal tørke det her en gang, men ja, ja, greit. Og så er det min siste favoritt som jeg skal vise dere nå. Det her, det er en Sleek Makeup Pout Polish, som har solfaktor 15. Den her er i fargen Powder Pink, og det er bare en sånn tinted lip balm, eller lip conditioner, som det kalles. Og den ser sånn ut, du får liksom, du får litt farge på leppene, og så gir den mye fuktighet, og så er det solfaktor igjen, som er veldig greit nå på våren og sommeren. Og så gir den en veldig fin farge. Du får liksom ikke, du får ikke denne her fargen på leppen liksom. Ikke sånn som jeg har på meg nå. Men du får en litt sånn her, ja, du får bare en litt tint. Og når den der lippbalmen har sunket inn i leppene, så har du fortsatt farge på. Sånn at leppene blir litt tintet da. Jeg vet ikke. Ja, men det, jeg liker det her veldig godt, spesielt på solfylte dager der jeg ikke vil ha så mye på leppene, men gjerne har lyst på litt farge. Og leppene mine har vært ganske tørre i det siste, så den har liksom, det har vært et veldig bra alternativ for meg da. Og jeg har noen som faktisk nesten er duplikater. Det er de her MUA lippbalmene. Det er sånn Love Hearts-greie. De er liksom same shit, altså pakningen er sånn at lokkene passer opp på de der slike greiene. Den her fargen også er veldig lik på den andre. Den her er i fargen Sugar Lips. Så ja, hvis du har lyst på en dup til den sliken, så er den her grei. Men de her har ikke solfaktor på seg, som jeg kan se, det står i hvert fall ikke på dem. Så det må være den eneste forskjellen, men ellers så merker jeg ikke mye forskjell på de to, så jeg måtte bare nevne de her. Men grunnen til at jeg foretrekker den slik greien er på grunn av at den har solfaktor i seg. Så det er jo veldig greit nå på våren. Så ja. Jeg håper virkelig jeg får redigert denne videoen, hvis ikke så blir det veldig sånn der, I don't know, litt rotet og sånt, på grunn av, jeg greier jo ikke å bare si bra ting hele tiden, holdt på å si. Bare relevante ting. I don't know. Men ja, så det var alle favorittene mine. Ikke alle favorittene mine, men mange av de tingene jeg har brukt i det siste, som jeg egentlig ikke har vist til dere før, tror jeg. Så det var litt sånn der formål også, å vise noen produkter som jeg liker, som jeg ikke har fortalt dere om før. Ja. Så da håper jeg dere likte videoen, og hvis dere gjorde det, gi en thumbs up, for da blir jeg veldig glad. Og så snakkes vi neste fredag. Ja, ha det!